Hei, og velkommen til en ny episode av Minecraft. Jeg har tenkt til å bare kose meg med Minecraft og sånn. Og jeg håper dere liker videoen. Trykk like på videoen min, altså like og abonner. Og ja, men da skal vi egentlig bare begynne å hogge wood. Jeg har ikke lenger noe sånn. Ja, vi bare starter da. Hvis dere låter på. Ja, jeg kommer bare til å filme i 10 minutter. Og ja, hvis ikke tar det alt for lang tid og sånn. Men ja, det får noen altså. Ja, jeg har ikke verdens beste PC, skjønner jeg. Men jeg kan ikke hvis jeg spør sapling. Det er ikke mer bra. Jeg hater floating trees. Og så kommer jeg nok til å ha med litt venner og sånn. Og ja, så kan det egentlig bli ganske kjekt. Ja. Litt tekniske problemer. Ja, litt like, litt ikke. Men da gjør vi sånn. Så nå er det en idé. Jeg har bare PC, skjønner dere så. Nei, jeg skal sånn. Sånn. Da skal vi lyse på feil knapp. Så. La meg først en pickaxe. Og så ja. Kommer til å bruke noen midlertidige mods i alle fall. Så cheating, det er ikke meg. Det liker ingen av oss. House bone chicken. Hvis dere lurer på, ja, jeg bruker Optify. Jeg elsker Optify. Skjønkene below da. Jeg tok den. Jeg er kyllingfan, men helst bacon. Jeg got some bacon. Jeg elsker å blande litt med engelsk i tillegg. Ja. Jeg har på, som dere ser, easy. Så her får dere litt bruke sånn. Tingetang. Ja. Ja, sånn dere, jeg kommer til å lage voldsomt små episoder her. På grunn av, ja, det går bare ikke så bra når jeg har så mange på en gang. Så, ja, håper jeg dere liker den sånn. Så hvis dere vil at jeg skal spille mer inn, og så videre, så trykker dere like, eller dere abonnerer. Setter helst stor pris på at dere trykker like av det. Men ja, så noe mer Minecraft. Så tenkte jeg først å finne oss en forest, eller forest i alle fall. Og fått litt stein på noe sånn cave eller noe sånt. Cave og to. Da stikker vi på videre. Der ser det bra ut. Nei, jeg liker ikke snowbound så godt, så det er derfor jeg prøver å stikke vekk herfra. Dette blir bare en episode med gåing, for å si det sånn. Det er ikke noe bra spørsmål. Neida, jeg håper alt funker. Håper jeg ikke får noen tekniske problemer heller. Ja.
altså et stor på denne. Må du ta sauene da. Sånn, 1, 2. Hallo. Plukk igjen heller til nå. Ja, altså til neste episode kommer ikke gjerne til å få meg inn på ikke ny verden, ikke det, men ja, påstående som kommer i den. Ja. Liker ikke denne her, han var jo gigantisk i denne snowbiomen her. Ja, men vet du hva? Nei. Oh my god. Jeg tror dobbeltseng. Nei. Jeg skal svake på. Sånn jo. Ser litt bra ut, selv om jeg ikke liker det eller så bra. Under 10K. Under 10. Liker ikke det. Jeg tror hva jeg må inn i transport. Først må jeg bytte noe her. 2 og 3. Ja. Jeg elsker Awkward. Så fint. Ja. Så kommer jeg til å la dere sånn midlertidige videoer. Alt er live. Dere kommer ikke til å se noen fjes av meg eller noe sånt. Det er bare meg og Minecraft. Ja. Sliter litt. Kan du se? Nei. Jeg har hakket litt til sånn. Hva? Hva kan være farlig? Nå vet du. Gå bare sånn, og så gjerne sånn, og så sånn. Ja, da er vi da sikre for denne natta. Jeg tror vi bare skal avslutte her, og så trykk like hvis dere likte, eller abonner. Velg deres. Og så, ja, ha det.